Robert Kagerud, gratulerer så mye med headset-titlen her I Dublin. Takk så mye. Hvordan har du det nå? Det deilig å få endelig på en titel der da. Det har vært en veldig lang reise gjennom hele uka. Hvordan har det vært? Ja, det var flere vanskelige matcher, og semifinalen mot Syvers var vel en dødfaste. Den som ble lengst? Ja, eller ble ikke lengst, men det var definitivt den hardeste motstanden jeg hadde. Men hvordan det? Her ser vi jo heads-up-oversikten. Det startet et sted her nede, eller her oppe, og så har du endt opp her på, som nummer én. Hvordan det her I forhold til med heads-up, I forhold til andre turneringer? Man starter jo også bestandig med like mye chips på en ny match, så man greier jo aldri å opparbeide seg en stor ledelse som I vanlig turnering da. Så man starter bestandig på scratch, så det jo spesielt med det formatet da. Ja, det kan være litt slitsomt å starte på nytt hver eneste dag. Ja, det jo både og da. Det jo greit med en ny start. Du ser veldig positivt på det. Ja. Det morsommere å spille headset-turnering enn for eksempel main event? Nei, jeg synes main event artigere. Og 8-game vel den artigeste turneringen, synes jeg. Jeg synes du skal gå og nyte seieren din, og ha en ordentlig fin dag, og kose deg med champagne. Jo, takk skal du ha. Gratulerer igjen. Hjertelig takk.